Over en halv million nordmenn leser norske serier. Nå kommer en ny og gripende romanserie, Misteltein. Selma er 17 år, og sammen med barndomsvennen Sverre finner hun noe grusomt i skogen. Det er starten på en storslått og dramatisk serie med forbudte følelser, stormende sjalusi og intens tiltrekning. Misteltein, en ny romanserie fra norske serier. I salg nå!